Ready, action. Slipetips. Nå er det slipetips fra tidligere alpinist. God morgen fra Riksgrensen. Jeg er her for å kjøre skandinavisk mesterskap i frikjøring. Nå er det finaledag, siste finaledag. Jeg har kjørt to dager, en kvalik og en finale, som jeg tenkte du kunne se på nå. Nå er jeg på start. Jeg har akkurat gått opp der. Og face og starten er rett bak meg her. Er dere klare, jenter? Oh yes! Ja. Oh yes! Er vi litt nervøse? Ja, ganske nervøse. Det er jeg også. Du følger litt med. Hæ? Du følger litt med. Ja. Men det er litt derfor det er så gøy, ja. Ja, og så kommer man ned, så er man bare sånn, åh, takk Gud, jeg lever! Ja. Det er ganske mange andre som er nervøse, tror jeg. Ja, så vi får bare vente. Gjør oss klare. Der, og så, og så, bak klumpen. Lykke til, da. Hvorfor skal man bli så jævla nervøs for? Ferdig med kvaliken, og det gikk ganske bra. Misset litt, jeg kom litt for langt ski høyre, som gjorde at jeg kom ikke helt, jeg fikk ikke hoppet klippen som jeg ville. Men det gikk fortsatt ganske bra. Og nå er det noen av oss utøverne som er og sjekker ut facet til i morgen. Vi har bestemt oss for et face som heter Ravinen, og det er nok det facet som er mest å gjøre på. Men akkurat nå ser det litt skummelt ut. Jeg kommer! Nei, så det er det facet der. Dit skal vi kjøre. På vei opp i facet, og ja, vi kan se her. Her er folk å se på klippen. Jeg vet ikke hvor stort det ser ut når man ser det herfra, men den er ganske svær. Så det ser greit ut. Det er hardt. Det er litt sånn vindblåst snø, så det vil si at det ligger, det er litt sånn hakte. Hvis det kan mening. Tjena! Skal jeg prate svenska, eller? Ja. Ok. Nei, men jeg tror det kommer bli en nice dag. Ja. Jeg er sånn her redo for å bare flåne ned på berget, bare etter berget, ha kul, ta inn litt sol, vin, fantastisk. Ja. Det er bare glede, liksom. Det er det. Bare kom ihåg det, glede, andas. I dag skal vi ha det kul. I dag skal vi ha det kul. Ready to go.
etter de to runnene ligger jeg på delt førsteplass sammen med som heter Filippa Ring fra Sverige. Og jeg må si at det er så kult at det er så mange jenter her nå. Det er sånn, jeg tror det var 50-60 jenter i kvaliken, og det er fortsatt ganske mange jenter som er her, som ikke er med i konkurransen. Og det er så kult, for det er, sånn, det er skikkelig sånn jentestemning, og bare det at vi er en stor gjeng, og på en måte samarbeider og hjelper hverandre, og når man går opp på fjellet, og ser på hvordan man skal kjøre, så gir man tilbakemeldinger, og man hjelper hverandre, etter slett man kommer med gode tilbakemeldinger. Og det er så kult at man på en måte kan, nå har jeg sagt kult sikkert tusen ganger, men jeg synes det er veldig bra, og kult, og gøy, og veldig inspirerende å kunne være med så mange gode jenter, og at alle vil dele med seg erfaringer, og være på team, rett og slett. Man konkurrerer på en måte sammen, og ikke mot hverandre. Og det synes jeg er skikkelig, skikkelig tøft. Dette face vi skal kjøre i dag heter Innsteget, og jeg kjørte her i fjor, og da prøvde jeg backflip og landet på ansiktet. I år ser den klippen ser ganske mye mindre ut i år, så jeg har ikke helt bestemt meg om jeg skal kjøre den. Hvis jeg synes takeoffen og landingen ser bra ut, så er jeg keen på å teste backflip i år også. Men jeg gjør det ikke hvis jeg synes det ser liksom ikke gjørbart ut. Ok, få på seg greiene, gjør seg klar, og så ses vi i bakken. Nå står vi midt i face her igjen. Evelina er på do. Jeg var også på do der. Jeg og Evelina tenkte å ta backflip på den. Ta backflip opp der, lande der, svinge, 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 ned kanten. Mål. 5 minutter kvar til start. Det ja, 5 minutter til start. Da får vi komme oss opp igjen. Nerven har ikke kommet helt enda. Det er deilig. Prøver å ta de når de kommer, men håper at de kommer litt sent. Kom så opp da, Evelina. Nå jævlar. Kjør vi. Ja. Flatt lys når jeg kjørte, så det var sånn, jeg så liksom ikke hvor jeg var i luften, men jeg landet, og nå er jeg så glad. Fy fader, for en god følelse, jeg er så glad jeg gjorde det. Men det blir tight. Jeg hører at hun som jeg ligger på førsteplass sammen med, hun kjørte også dritbra. Hun kjørte 2 klipper, og det har jo også mye å si, selv om jeg kjørte 1, men jeg kjørte 1 klipp, så det er spennende å se hvor mye poeng man får for det. De ler av meg. Men hva gjør man ikke for vloggen? Nei, så sjukt fornøyd, og nå får vi bare vente og se til premieutdelingen. Men veldig glad jeg tok backflip. Fordi det er sånn her jeg utvikler meg, teste nye ting og pushe. Og det var gøy. It was super tight between the second and the first spot in the Alpine Woman. But, however, the second place goes to last year's winner, Filippa Ring! Sort of fun to see if the audience can guess who the winner is then. So everyone
one, I count to three, you guess, you say the name who you think is the winner in the women's alpine. One, two, three. That is correct! Sengen. Som du kan se. Jeg er ganske sliten, kan du se. Kanskje jeg betaler tyggsen? Ligger ned. Nei, så... Det har vært så kult å være med Velina og gjøre ting sammen. Og vi har på en måte... Vi konkurrerer sammen, og ikke mot hverandre. Og det synes jeg... Det har vært skikkelig, skikkelig gøy. Det er noe jeg virkelig tar med meg. Og sånn, vi bestemte oss begge to for å gjøre backflip. Og sånn, vi tenkte, vi helt har backflip-trynet enn å safe. Og det var jo litt trist, fordi Evelina, hun krasjet jo. Hun kom ikke helt rundt. Og da sto jeg fortsatt på start og fikk høre det, at hun krasjet og fikk skulderen ut av ledd. Og da ble jeg litt sånn satt, eller... Jeg ble litt satt ut og var litt usig på om jeg fortsatt skulle gjøre det. Og da tenkte jeg... Så selvfølgelig skal jeg gjøre det. Jeg er jo her for å pushe meg selv, og pushe mine grenser, og uansett om hun klarte det eller ikke, det viktigste er at... Eller, det føltes også litt ut som, siden vi gjorde det sammen, så følte jeg at jeg skuffet henne også litt hvis jeg ikke gjorde det. Og det føltes så bra når jeg bestemte meg for at jeg kjører uansett, og jeg har lyst til å gjøre dette her for meg selv, og for oss, og på en måte ikke for å eventuelt vinne eller ikke vinne, eller... Ja, altså nå, jeg er bare så glad, det er liksom den følelsen og den opplevelsen da, som vi på en måte skapte sammen, så er det det jeg sitter igjen med. Åh. Altså, ser du tyggelsen min? Jeg har tyggelsen der. Åh, lettis.